Hei! Hei! Vi skal spille Planet Zoo i dag! Det skal vi. Vi skal lage en egen jungel, skal jeg si. Ikke en egen jungel, en dyrehage. Ja. Ja, ja, ja. Nå skal vi lage Flipp-Flipp dyrepark, og det skal bli den beste dyreparken ever. Oh, yes. Ja. Så vi skal blande alle dyreparkene i Norge til én dyrepark. Ja. Og så er vi The New Tiger King. Carol Baskin. Velg biome! Oi! Oi. Hæ, men vi vil jo alle biome. Vi vil ha blande alle! Ja. Ja, ja. Men hva skal vi begynne på, da? Tundra? Nei, det er ikke tun. Ordet tundra er jo flott. Oi, det vises hvor det er! I Norge må vi ha tundra! Kanskje vi skal gjøre det i Norge, eller nederst. Vi kan ha temperert nede i Kristiansand. Ja. Men skal vi starte i tundra, da? Navnet i dyrehage? Flipp-Klipp Zoo! Flipp-Klipp. Nå starter vi Planet Zoo! Og vi... Oi. Oi, oi, oi! Her er det vinter, ja. Skikkelig naturlandskap. Ja, det er vinter ut nå, det er jo januar. Først så trenger vi en dyrepasserhytte. Og et personalrom. Og et personalrom. Ok, så vi må liksom, dem som jobber her først og fremst, det er det første vi må lage til personalet. Ja. Personalet er bare en gjeng med apekatter. Ok, her er personalrommet. Det kan være opp med inngangen, sant? Ja. Ja. Her er inne i parken. Personalrommet kan liksom være sånn rett, sånn akkurat når man har kommet inn i parken. Med steinene, liksom. Ja. Og så må vi ha dyrepasserhytte. Verksted? Hvorfor trenger vi et verksted? Hvor slags verksted er det? Tilfelle ting blir ødelagt. Okay. Kan du stikke den imellom der, eller blir det for lite plass? Det gikk bra! Yes! Ja. Det blir fint. Det blir fint. Og kan Nydelig! Du se inne? Det er et verksted. Oi, wow! Oi! Shit, det er så detaljert! Det er det! Wow! Ah, det er et kjempekoselig pauserom! Ja. Og stein. Det er fordi vi satte oppå en stein. Å nei, så stikker den ut gjennom gulvet! Tuller du? Altså, vil jeg at når du kommer inn i parken, så vil jeg at det skal være en sånn lang promenade, sånn som i Disney World. Ja, ja, ja. Liksom, og så med en fontene. Ja, min pølse. Her er jo der vi ville ha denne promenaden. Lang promenade. Lang promenade. Her er det styggeste veien! Kjempefint! Nei. Nydelig! Jeg likte det. Sånn kommer dere til doen. Jeg likte ikke det der, altså. Du gjør ikke det der. Nei. Kjøp og salg av vivarier? Edderkoppassene! Æsj! Æsj, nei! Vi skal ta en tennegris! Nei! Vi må jo det. Jeg skjønner at vi kanskje først må lage plasser der dyrene kan bo. Ja, mat og vann, varmeovne, senge og ly. Vi må ha isbjørn. Akvarisk pingvinly. Vi må ha pingviner. Pingvine? Så her er til isbjørn, ikke sant? Ja. Her er det sånn skikkelig... Oi! Oi, wow! Wow. Det var svært. Det var veldig stort. Det må til en viss temperatur. Ja. For der er det for varmt. Her bort på kanden. Ja. Vet du hva? Jeg tror vi flytter dassen, ass. Tror du? Ja. Flytte dassen over dit. Slipp å ha stanken av urin i nærheten. Ja. Tomt habitat, står det. Her kan vi ha... De var søte! Jordsvin! Er det dem som skal leve der? Vi skulle jo ha isbjørn. Vestamerikansk løve! Men vi skulle jo ha isbjørn. Vi skal passe på at isbjørnene ikke blir utrydda. Ja, det er sant. Så vi holder på, vi har faktisk, i våres dyrehage, så har vi sånn parringssted for isbjørnene for å passe på at de ikke blir utrydningstrua lenger. Ja. Ulv! Vi må ha ulv. Ja, men det er jo ganske kaldt. Snøleopard! Sibirtiger! De elsker jo kulda òg. Det gjør de. Og de er livsfarlige, i tillegg. Isbjørn! Ok. Isbjørn her, ja! Her har vi forskjellige... Vi må ha han og hun. En han og en hun. Adopter. Gjør det. Ja. Hæ, vi har råd! Vi må ha bevaringskredit. Hæ? Nei. Fordi vi har økonomisk riktig, men vi har ikke bevaringskredit. Så de andre dyrehagene har ikke lyst til å selge oss dyr før vi har bevist at vi kan passe på dyrene? Der er jo prisen! Det er det her! Hæ, vi har bare 200? Vi har bare 200 kroner! Vi har ikke råd til et eneste dyr! Ja, men jo da. Men vi har råd til en påfugl! Ja, men det blir jo kul da. Men vi skulle jo starte med et trekkdyr. Arktisk ulv da. Det er jo et kjempebra trekkplasser, og vi bor jo... Dette er jo i Norge. Det er sant. Så jeg tenker, oi. De har dårlig fruktbarhet. Da må vi tenne ekstra mange lys. Yeah. Vi adopterer han! Ja, gjør det. Vi må starte et sted. Vi må det. Velkommen til familien
Kumaglak. De her, hvis vi tar dem tre da, så har vi en liten flokk. Ja, det er fint. Ja. De liker seg i flokk. De gjør jo det. Sånn. Da har vi en liten flokk med arktiske Nå kan du få lov til å ta over litt. Ok. Men nå ble jeg så komfortabel med å bare se på. Vi er medeiere av Flipklipp Zoo, Chris. Du kan ikke bare sitte og se på. Ja, den snuen er jo fin, bare i motsatt retning. Ja. Oi. Nei. Ja, ok. Sånn, ja. Og så bare får du den nedover. Og så kan vi drite i den, og så kan han heller gå ned hit. Her, liksom. Så er det sånn, åh... Ja, men jeg tenker, kan du gjøre det over? Åh, det kan man sikkert gjøre! Over. Åh, ja! Wow. Så man står over og bare, åh, her var det fint! Se på ulvene. Og så, ok, så hvis vi lager en vei da, dere var over ulvene, og så går det videre til noe annet, ikke sant? Ja! Pingvin! Ja, pingvinly. Men har vi råd til pingvin da? Ja. Åh, ja. Ja, der er samlingspunktet det. Pingvinene! Ja, men det går bra. Ja. Ofte så har de hatt sånn at pingvinene er midt i, og så kan man gå liksom i rundt og sånn. Ja, terreng her. Det, ja, men det går ikke. Ja. Det tok mye penger det der, da. Åja, det var dyrt. Det er ganske dyrt, ja. Så setter vi opp gjæret her, da, sånn at ikke folk kan gå over. Ja. Her tror jeg vi må øve oss litt på. Ja! Vil du at vi skal øve oss mer på dette her, før vi lager neste video? Herregud, Chris, klokka er allerede 2:30. Hæ? Ja. Ok, ja, da må vi faktisk gi oss. Vi kan jo gi oss nå, vi har ikke engang startet. Ok, vi trenger vaktmester, ja. Dyrepasser, ja. Mekaniker, ja. Sikkerhetsvakt. Ja. Ja. Og vi må jo ha en veterinær til å passe på dyrene våre. Åh, det er sant. Oi, se, hvor stort det er da! Ja. Det går ut av den lille døra. Ja, hvem skal vi putte inn i der da, når vi ikke har pingvinene? Jeg vet ikke om vi kan putte dem der en gang ennå. Føgler og sånn, de kan gå fritt, sant? Påfugler, for eksempel. De kan gå fritt. De flyr ikke. Nei. Påfugler. Påfugler. Ja! Vi har en sånn kviten som står i stil med våres, og han er... Nydelig påfugl. Skal vi adoptere han? Hæ? Ja. Adoptere han. Ja. Indiana påfugl. Adopter. India påfugl. Indiana! Åh, her ser vi hva som er trua og sånn. Åh. Det er jo kjempelurt. Ja, det er sikkert på ekte. Hvordan er arktisk ulv? Det har jo vi kjøpt nå. Lite utsatt. Ja, ja. Men... De kan bli utsatt. De kan bli utsatt. Hvis vi skal gjøre dem utsatt. Vi dreper de andre som ikke er i parken. Sånn at de blir sjelden. Ja, ja, men det, nå må vi bare bygge en dyreting til. Og så prøver vi å åpne parken. Jeg tror kanskje det lures å lage noe sånt. Da. Og så lager du fra bunnen av, liksom. Ja, det jo, virker jo som at det er det som faktisk er greia. Da. Hvem skulle tro at det var mye å tenke på når du skulle lage dyrepark? Det er jo bare dyr. Og en park. Hva mer trenger man? Sånn. Nei. Og så... Habitat. Habitat. Sovemuligheter. Ekstra store blader. Ja, så da kan vi sove. Hvordan dyr skal være der? ja, hvordan dyr skal være her? Case? En gris? Skal vi ha grise? Ja. Klatregrise. Så kan vi klatre der. Vi er verdens dårligste dyrpassere. Vi vet ikke hvordan dyr funker engang. Sånn, kan vi ikke... Skal vi lage en sånn klatrestativ for grisene? Jeg tenker at jeg skal gi dem litt sånn skogfølelse, sånn at de føler seg i hvert fall litt skjult. Ja, og sånn som når de som går bak på baksiden, at de ikke kan se dyrene, det er veldig viktig. Vi skal, ja, altså, men vet du hvordan det er å ha en dyrehage? Man må ha plasser hvor dyrene kan få lov til å trekke seg tilbake. Ja, føler seg hjemme. Og det her bak i skogen her. Det der er fint. Kjempefint! Det var et fint område, synes jeg. Ja, var ikke det? Det var litt spontant laget, liksom. Ja, det var liksom denne, du må lage... Og det er da et habitat som det trenger en dyr. En dyr. En dyr. En dyr. En dyr type pelsete? Dingo. Ja, dingo. De er søte. Men ikke de, hører ikke de hjemme i Australia? Ikke lenger nå. Vi skal kjøpe enda en dingo. Vi skal ha en dingo-familie. Ja, de kan være der. De kan bo der. Skal de bo der? Ja. Flytt. Nå har vi en dingo-familie, en arktisk ulv-familie,
Og en poff. Beste! Jeg lurer på hvordan det blir når vi åpner parken. Kaos. Det blir bare kaos. Ja. Ok, sånn. Har vi det vi trenger da til å åpne en park? Nei, jeg har ikke det. Hva er han her helt på med? Oi, han var kul. Han sprang. Hvor er han tenker seg? Er det dyr oppe i den kassa? Er det en dingo, liksom? Eller... Ah, det var dingo! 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 Åh, se på dingoen! Han var fin! Han var søt! Åh! Han bor hos oss! Ja! Oi, det var stor plass, denne! Nå begynner folk å komme inn! Oi, hun får det travelt! Alle kom til parken for å spise vår legendariske guilty burger. Ja. Det er helt kaos her. Jeg tror vi tar... Vent, du var stresset! Det var veldig stressende. Dingoa skal kanskje ikke være i dyrehaga i Norge. Dette her gikk ikke så bra. Varme ovn. Ja. Ja! Den varmer opp hele området. Blir det bedre, kjære deg? Blir du ikke varmere nå? Si ja. Se, nå smelter snøen! Ja. Å, så bra. Ok, da blir det sikkert bedre. Ja, det ble bedre. Ja. Temperaturen går opp. Velværen går opp. Flott. Ok, dingoen begynner å ha det fint. Ja. Men han her, stakkars. Ja. Arnaluk, vår arktiske ulv. Han mangler sosial gruppe, men det er jo på vei. Ja. Velvære. Sånn, jeg lurer på om vi skal ta bort vannet. For nå? Jeg tror ikke vi skal bruke vann her. Ta bort vann. Fordi de trenger jo ikke så mye vann. Det er kun for syns skyld. For da kan de heller bare gå ned her. Ja. Da kan de kose seg når de hører det. Så, oi. Det kan være litt vann, men ikke så mye. Så er demonstranter! Oi! Allerede! Folk hater oss fordi vi har laget denne parken. Det kjenner han! Ja. Det er jo godt at de betaler seg inn, da. Ja, det kan jo være på en måte vår businessmodell. Vi er verdens dårligste dyre. Vi er det. Hva skal vi gjøre nå, da? Det er jo ganske mange gjester her, da. Så her kommer de og demonstrerer. Det er fint. Oi, så tråkker de vekk all snøen. Nei, jeg satt på varmen. Oi, du satt på varmen. Jeg liker at de kommer allerede. Det har ikke gått en dag engang. Jackson, dingo har sluttet seg til en flokk! Åh, de er en flokk! Åh, så bra! Det var bra du kjøpte mange om gangen. Ja, for sant, de vil jo ha... Valgte vi et område som det er litt vanskelig å finne? Her er to påfugler. De begynner å ha det fint, sant? Det er dingoene. Bortsett fra at livskvalitet... Det er ikke nok livskvalitet. Jeg forstår ikke hva vi skal ha som er livskvalitet, da. De har... Nå burde de jo ha... Åh, det er for... Hvorfor er de null på sosial balanse? Det er jo tre stykker. Det er fordi det er for lite plass. Vi må lage større områder til de, stakker. Å ja, for der burde heller ulvene vært. Vet du hva? Er ulvene bu her? Jeg vet hva vi må gjøre. Hva må vi gjøre? Drep dem! Nei! Kan du bare flytte det? Ja. Hæ? Ja. Ja. Er det god? Ok, nå har vi masse folk som jobber. Ja. Med å få flyttet ting. Sånn. Kanskje de har det bedre her. Ja! Ja, det var mye bedre da! Mye bedre! Okay. Stor tapen. Stor god plass, ja. Da kan dere gå. Ja. Vekk! Inspektøren kommer om 6 måneder! For mange dyr? Det vil jeg jo ikke si at det er. Inni der? 3 dyr i det her. Er det kanskje fordi de har... Man kan gå så detaljert til verks. Ja, se, nå er vi på plussida. Ja. På velvære. Artens livskvalitet. For fôr? De trenger fôr! Fôr! De har ikke fôr! Ulvene har det bra. Det eneste jeg mangler er fôr. Oi. Du! Det er jo en ulv inni der! Det er jo ikke rart at de ikke liker seg de påfuglene. Påfuglene er jo sikkert livredde fordi at den ulven er der. Det at ikke ulven har spist dem er jo veldig sykt. Ja. Oi, vi har ikke... Vi er snart opp for penger! Vi har $73 igjen på kontoen vår. Se, vi er på minus! Minus 870! Det er jo fordi vi er verdens dårligste... Nei, vi har jo ikke noen penger. Nei. Ok. Spol frem til inspektøren kommer. Så vi blir...
Ikke skikket til å... Nå har vi lært mye, da. Inspektøren har dratt. Rapporten er klar. Vi har fått bøter. Vi har plassmangel på Habitat 1. Ja. Det er den. Ja. Og så er det de her. Utdanning. Vi burde ha mer utdanning. Det er bra reislighet, men vi har fått bøter. Fordi blant annet vi har et skadd dyr, Toklo. Toklo. Der er han, vet du. Han er skadet. Og han er sulten og tørst. Ja. Det var det! Altså, har dere lyst til at vi skal lære oss det her spillet og heller lage en bra dyrehage etter vi kan spille? Ja. Så trykk en tommel opp. Ja.